fort. Alt det blir for mye informasjon på kort tid. Det er sånn shit som får meg til å bli enkelig og dårlig. Men jeg kan gi opp til jeg klarte å få nå mitt mål, bitch. Syns det bare tåpelig og ikke får rett til å gå fritt. Men jeg gir fan, jeg har mye å si. Mye å fortelle, mye ville tilby. Mye å fordele til de som lytter litt til. Jeg krever de som lytter etter, bare gi meg tilliten deres. Det gror ikke på bakken, lille trær, det må tjenes. Jeg har gjort mitt aller beste for å få tak i det meste. Ingenting forskjellig, men jeg føler meg ikke lettet. Siller mer til mitt lettere til rette. Svikta meg som ravnesugde. Du var det som hadde slange tunge. Ikke si dine uttalelser vake onde. Du har meg angret, spar det tullet. Men det er jo bare tillit. Det kommer og går. Lærer jeg virkelighet? Kan jeg våkne opp nå? Shit, jeg ser bare kommoder. Jeg ser bare skuffelser, skuff etter skuff. Og så etter en skuff, men det ligger i fortiden. Jeg må legge det bort, det svir i gangen min. De serverer ved en eller horn. Uten å tenke at det gjør egentlig fort. Hvorfor er engelen ond? Det er fengslende mod. Heldigvis har jeg det bra for min elskede mor. Når jeg tuller tar de meg så seriøst. Men når jeg er alvorlig, tror jeg det er ærlig spøk. Men det var verre før, når jeg ble jævla trøtt. Vært et sprø og veldig, veldig sær humør. Min helt er en jævlig kød. Han har forandret seg, gjør ikke det han pleide før. Kanskje derfor klarer jeg ikke se jeg meg selv. Når ikke kravene deres noen sies helt til kjøs. Ikke returnere, la dem komme. Deres ankomst vil jeg hoppe. Etter da er stresset vasket bort med sofa. Men lykke vil jeg fortsette å låne. Men lykke vil jeg fortsette å låne. Men lykke vil jeg fortsette å låne. Lykke vil jeg fortsette å låne. Men lykke vil jeg fortsette å låne. For jeg motherfuckers trenger det som alle andre. Bare tør å dele det. Jeg tør å vise meg svak. Men jeg er ikke det. Nekter det. Trenger en løsning. Gjøre det enklere. Nettene søker så blir lettere. Jeg må lette mer. Følge for å fly bort. Ingen risiko. Høyere ISO. For å finne rette veien til min Gud.